Jeg fikk du følelsen at han brukte mer tid på hurtigsjakken enn han har pleid å gjøre, at han tok flere sånne runder, bare sånn, brukte alle sekundene nesten helt ut. Jeg har ikke sett han gjøre det før, eller bare meg. Nei, jeg også følte vel litt det, og at det ofte er et tegn på at det ikke flyter helt, fordi man blir litt usikker og føler man må ha veldig mye av denne kontrollvirksomheten som man ikke trenger hvis man i toppform, for da man helt trygg på at her flyter alt, og jeg bare guffer på, og ingen grunn til å tvile på at jeg gjør de riktige trekkene her. Mm. Men med en gang man begynner å slite litt, så skjer akkurat det der at man hver gang tenker, ok, jeg må ta en ekstra sjekk da. Og så, hvis man da gjør enda en tabbe, så forsterkes det enda mer. Og som Magnus har sagt, liksom, hvor fort det er å rive ned selvtilliten i sjakk, selv om man kan ha vunnet utrolig mange turneringer på rad. Mm. Så liksom, en virkelig dårlig innsats, så alt revet ned, og man begynner igjen å tenke at hvorfor gjør jeg så mye dårlig? Og selv for Magnus, da, helt tydelig er det en relevant problemstilling. Mm. Ja, det fascinerer det, altså, for... Skulle tro liksom at man har vært i situasjonene så mange ganger, men at man blir aldri helt kurert for den der selvtillitsgreia helt oppe på elitenivå. Mm. Altså, sånn, men det er jo færreste som kanskje snakker om det og sier det, og det er ikke alle du kan se det på. Noen kan gjemme seg inn i et lag og forsvinne helt, men liksom, sjakk ser du det så tydelig da, at selvtilliten er borte. Og du ser jo sånn med... Nepomniachtchi, hva sa jeg nå? Vi må gjøre vårt beste. Ja, jeg er godkjent alltid. Nepomniachtchi. Det var en som sa til meg, Irina på sminken i NRK, sa, du må ikke gjøre det så vanskelig, det er Nepomniachtchi. Og så kutte litt med alle de SJT-ene på slutten der, det går bra å si Nepomniachtchi. Ja, det høres jo veldig elegant ut. Ja. Og hun la jo veldig elegant sminkene var der også. Hun er proffeste i hele sjappa. Ja, det tror jeg absolutt. Så. Helt topp det. Mm. Men ja, for deg, han mistet vel ganske selvtilliten litt, så... Det er i hvert fall det jeg ser, men er det at du kan jo at man ga faen, at man bare ga opp midt i oppsen? Ja, ga opp. Han mistet nok selvtilliten og mistet troen på at det kunne gå i det hele tatt å vinne mot Magnus i VM langsjakk. Og jeg følte jo på slutten der at han nesten ga seg når han tappte særlig det siste, som var helt håpløst. Flott seier var det selvfølgelig av Magnus, så blir det spennende å se da, om han spiller neste gang når han drar opp dette temaet med at han selv føler kanskje at nå er det siste gang han orker dette strevet med langsjakken. Ja, jeg skjønte det på han faktisk da han var her også, om det var på eller av, det husker jeg ikke, men at han var sånn, og jeg skjønner det også, fordi det virker som det han synes er gøy, er å spille mange partier, spille på nettverk, og så holde et høyt volym, jobbe opp ratingen, mens det der krever jo så sinnssykt med forberedelse og dedikasjon, trening, klokken, form, og du må liksom skru hele livet ditt rundt det i forhold til liksom være på mange turneringer og bare hygge seg da. Ja, jeg skjønner også veldig godt det, at det er ikke det han ønsker å holde på med, og det er nok litt opp mot det vi snakket om, vi sa at det er lystorientert det han driver med, og det er vanskelig å få dette til å bli noe lystorientert og sitte der i mange måneder og også i den sitsen at man egentlig har alt å tape da, og er stor favoritt i det, hvor er lysten i det? Og så er jo, jeg kan si, et faktum også at det er jo rundt denne tronen i langsjakk som sjakkens liksom historiske største ting er. Så hvis man ønsker å bli historiens største sjakkmester, så tror jeg ikke man bare kan oppgi den tronen heller, og det er det som kanskje blir litt det spørsmålet Magnus må stille seg videre. Liksom. Ok, skal jeg da tenke, ok, jeg har vunnet 5 ganger VM langsjakk, en utrolig prestasjon, og det er klart at mitt navn er allerede i gullskrift i sjakkens annaler, men skal jeg... prøve å ta dette 6 og 7 ganger da, som ingen har klart før. Og da må jeg ikke gi meg nå, men faktisk vinne 2 matcher til. Er 5 på rad rekorden? Nei, 6 på rad. Er det Kasparov og Lasker som har vunnet 6 ganger, så liksom... Da vil han tangere det, og det er klart hvis han gjør det, så vil også mange da mene at han er den største fordi han har alle disse VM-ene i hurtigsjakk og lynsjakk og historiens høyeste rating og sånt noe, men så lenge han ligger bak med 5, så har han fortsatt dette lille kneppet opp til særlig Kasparov da. Ja, men da er vi tilbake på VM-finalen og langsjakk, og det er også sånn som skiller seg ut, så vidt jeg har skjønt, at man bruker så mye tid da, på de forberedelsene, og jeg tenker at han er Nepomniachtchi,
Det passer her. Ja, nå synes jeg var veldig bra. Ja, jeg tøyer inn, altså. Ja, nå synes jeg, ja, flott. Det kommer jo seg, altså, jeg kjenner ikke han så godt, men jeg fikk et sånt inntrykk at han, fyren der, ikke så glad å sitte og terpe. Sånn, han ikke den Vichy annan typen, fikk jeg følelsen av, som sitter bare og kan se ned i tabeller, statistikk og parti på parti, og bare terpe timesvis hver eneste dag. Fikk liksom inntrykk at han ikke den type sjakkspilleren, og at han kanskje kom til å falle litt igjen, at han hadde gjort grundig research på kanskje noen få aspekter, da, for å spille bare på den gode følelsen ellers. Ja, og det tror jeg også at han ikke helt hans stil. Samtidig synes jeg det interessant, fordi Magnus på forhånd selger alltid litt inn den historien om at han skal ikke vinne i åpningen, og det ikke det som hans sterke side. Og hvor jeg må innrømme at jeg i etterkant i år satt litt igjen med følelsen at å ja, gikk vi på det enda en gang at han sa det. Fordi at vi ser jo at han er jo faktisk minst like god som utfordrerne i åpningen også. Mm. Og det er klart han har et meget sterkt team som jobber med dette, og han vet betydningen av ikke komme i trøbbel fra start også. Så neste gang så tror jeg ikke jeg skal gå i den fella enda en gang og si da bare det som Peter Heine Nilsen og Magnus formidler, som jo alltid er at nei, vi skal bare komme levende ut av åpningen, og så skal vi vinne mann mot mann. For egentlig så er Magnus også veldig fokusert, tror jeg, på å få en god start i partiene. Ja, for er det, kan vi si, det er en forskjell på 30 år gamle Magnus kontra 20 år gamle Magnus? Fordi jeg har sett det, om det var han selv som sa det, eller noen som analyser, at det viktigste for han var egentlig, var ikke noen sånn kjempegrandios stor plan alltid med åpning, var bare få ut brikkene i logiske plasser, hvor de sto, hvor det kjentes ut at de sto godt. Og så ta spillet deretter. Ja, ja, det er jo den historien vi på en måte forteller oss, og det er ikke noe, det er ikke usant heller at det Magnus ønsker, eller har ønsket, har vært kamp mann mot mann, uten at computerprogrammen er innblandet, og den forberedelsen man har gjort i forkant med computeret. Men jeg tror nok særlig i VM langsjakk så innser han at det er en så viktig del av dette opplegget, at man kan ikke velge å melde seg ut, da blir man klubba ned i bakken av motstanderen, så når motstanderen gjør dette enorme arbeidet på forhånd med computeret, så må man rett og slett være med på den dansen og gjøre det samme selv, og det viser seg også denne gang at han er helt på nivå, og kanskje litt over det som også Nipomniachtchi leverte i åpningsspillet.